Funker det her, funker det her, funker det her. Skje med håret mitt. I går så var det sykt bra, i dag det bare bæsj. Her skulle det egentlig vært en kjempekul intro, men saken at jeg ikke har greid å lage den enda. Og jeg skal gjøre det altså, men jeg må bare finne av hvor vi skal være. Hei alle sammen, hjertelig velkommen til en ny video på min kanal, og godt nytt år! Happy New Year! Happy New Year! Jeg må være verdens verste person når det gjelder comebacks, fordi jeg prøvde meg på et comeback på YouTube tidlig i høst, og hva skjedde? Jeg ble borte. Men nå vi inne i et nytt år, og vi starter med blanke ark. Akkurat sånn. En av tingene jeg ønsker skal skje i 2017, er at jeg klarer å komme meg tilbake på YouTube og få dere hjemme til å smile. Det var derfor jeg startet med YouTube in the first place. Så i denne videoen skal det prekes om akkurat det, nemlig syv ting. Syv ting, ja. Syv. Som jeg ønsker skal skje i 2017. Her er det bare å lene seg tilbake. Her har du litt ostepopp, hvis du har lyst på det. Jeg har egentlig sykt lyst på ostepopp når vi først er inne på det. Hva sier? Det gjør naboene å lage sånn skikkelig irriterende sånn bankelyd oppe. Og da begynner jeg alltid å lure på, hva er det de driver med? Ok, men da bare stubber vi i det. Som sagt så ønsker jeg å komme meg tilbake på YouTube, men i år så har jeg lyst til å ha et større fokus på norske videoer og ikke engelske, som jeg har gjort tidligere. Tro det eller ei, men jeg faktisk sykt god til å snakke norsk. Det det ikke alle fremmede eldre mennesker som forstår, de tror jo også gjerne at jeg kona til pappa. Som dere kanskje vet, så går jeg på Norges musikkhøyskole, og første semester det har både vært helt fantastisk og veldig utfordrende på en gang. Jeg har blitt så glad i ped-klassen min, og jeg har fått mange nye venner, men jeg kjenner at hver gang jeg krysser dørstokken til skolen, så blir jeg så utrolig usikker. Noen dager så er jeg litt mer usikker enn andre, og de dagene så føler jeg meg litt sånn her. Fordi jeg er konstant redd for at jeg teit, og sånn skal det jo ikke være. Så i 2017 så har jeg lyst til å bli flinkere til å ta vare på de gode tankene om meg selv, og rett og slett tørre å vise verden hvem jeg er. Det var slitsomt. Akkurat sånn, yeah! Jeg er sykt flink til å utsette lekser. Det er sånn, vi pleier å få lekser på tirsdagene, ikke sant? Og på en tirsdagskveld så har jeg egentlig ikke en pøkk å gjøre. Så i 2017 så skal jeg bli flinkere til å gjøre så mye som gjør leksene samme dag som jeg får dem. Yeah! Og det høres jo så fint og målrettet ut, men jeg kjenner jo meg selv, så jeg vet jo at etter to uker så kommer det garantert til å feile. Eller garra, som det så fint heter. Jeg er ikke så veldig glad i frukt, og det er jo egentlig dumt, fordi frukt er jo veldig bra. Men så er det sånn at jeg er sykt glad i pærer, så jeg skjønner ikke hvorfor i all verdens land og rike kan jeg ikke bare ta den pæra og putte den i munnen og bare spise pære. Og så er det en ting til jeg elsker utrolig høyt her på jord, og det er smør. Det finnes ikke grenser for mye kjærlighet jeg har til spesielt brødmykt. Og brødmykt elsker meg også, og problemet er jo at den kjærligheten legger seg her på magen, ikke sant? Og dessuten så er det ikke akkurat bra for kroppen å dytte i seg de store smørmengdene som jeg beskjeftiger meg med. De særdeles store smørmengdene som jeg beskjeftiger meg med. Vann om til vin, ikke sant? Altså, greia er egentlig ikke at jeg suger på å planlegge. Det er med at jeg suger på å sette meg ned og gjøre det. Hvis du skjønner hva jeg mener. Fremtidens musikkpedagog! Right here, people! Ok, i den her så ligger det så sykt mye. Fordi jeg elsker å trene. Åh, det er helt fantastisk å trene. Jeg bare digger det. Men så er det den her planleggingen igjen, ikke sant? Jeg må planlegge veldig godt for å få tid til det. Når man er musikkstudent, så har man jo et hovedinstrument man må øve på, ikke sant? Og i mitt tilfelle fløyte. Og det å øve på hovedinstrumentet sitt, det er jo som å trene det også, ikke sant? Og det krever da utrolig mye tid og oppmerksomhet i hverdagen. Og da er det jo dette her ordet her, ikke sant? Det vakre ordet her som gjelder. Men så er det jo det da, at når man er student, og skal finne veien, og finne seg selv, så er det ikke alltid så lett.
Men ok, folkens, det var alt vi rakk for i dag. Det gikk dessuten nettopp opp for meg at det finnes ikke engang en liten brødsmule i kjøleskapet, så jeg tror jeg må begi meg ut i det norske isødet og skaffe litt proviant. Uansett så håper jeg at dere likte denne videoen. Kanskje ble dere inspirert til å spise mindre smør, eller spise mer pære. Og så håper jeg at dere har lyst til å følge meg på min vei tilbake til YouTube i 2017. Det er en sånn der knapp under videoen, hvor det står sånn abonner. Så hvis du kunne tenke deg bare liksom, trykk. Så ønsker jeg dere alle en god uke. Vi ses!